Fysikk 1. Kirchhoffs lover. Kirchhoffs første lov. Kirchhoffs sin første lov er en bevaringslov for elektrisk ladning. Den sier at summen av alle strømmene inn til et forgreningspunkt er lik summen av alle strømmene ut fra et forgreningspunkt. Et eksempel på dette er når vi har en strømkrets med en parallellkobling av to motstander. Her vil strømmen I, hovedstrømmen i kretsen, dele seg i strømmene I1 og I2 i forgreningspunktet. Og vi vil altså ha her at I må være lik I1 pluss I2. Kirchhoff sin andre lov er en bevaringslov for energi. Den sier at summen av alle de elektromotoriske spenningene rundt en lukket delkrets er lik summen av alle spenningene over motstanderne i kretsen. Når vi bruker Kirchhoff sine lover til å regne på strømmer og spenning i kretser, så har vi følgende fortegnsregler. Den første, elektromotorisk spenning er positiv når vi går fra minus til pluss i spenningskilden, og negativ når vi går fra pluss til minus. Altså, hvis jeg har en retning som er denne veien, så er den elektromotoriske spenningen positiv. Spenningen over en motstand er positiv når vi går gjennom motstanden i strømretningen, altså i denne retningen, og negativ når vi går mot strømretningen. Vi kan altså operere med en positiv omløpsretning, som i dette tilfellet vil være sånn som dette. Som eksempel på bruk av Kirchhoff sine lover skal vi se på følgende strømkrets. Strømkretsen består av to delkretser. Vi har to spenningskilder, og vi har tre motstander. Vi kjenner verdien til den elektromotoriske spenningen på de to spenningskildene, og vi kjenner resistansen til de tre motstanderne. Oppgaven er å finne verdien til strømmene I1, I2 og I3. Jeg har satt på piler som viser en retning for både I1, I2 og I3. Dette er kun gjetting fra min side. Hvis det viser seg at noen av disse strømmene I1, I2 og I3 får negativt fortegn når jeg regner, så betyr det at jeg har antatt feil strømretning, og at strømmen i virkeligheten går i motsatt retning. Jeg har tre ukjente størrelser her, og da trenger jeg tre likninger for å løse problemet. Den første likningen får jeg ved å bruke Kirchhoff sin første lov. Vi ser at strømmene I1 og I3 møtes i dette forgreningspunktet, og her går I2 videre. Vi må dermed ha at I2 er lik I1 pluss I3. Så det ble den første likningen min. Deretter så vil jeg se på denne øvre delkretsen. Jeg velger følgende omløpsretning. Da vil jeg få at U1 blir positiv, og den skal være lik spenningen over R1 pluss spenningen over R2. Så likning nummer 2 blir U1 er lik R1 gange I1 pluss R2 gange I2. En tredje likning får jeg ved å se på den nedre delkretsen. Og her velger jeg positiv omløpsretning som dette. Jeg får da som en tredje likning at U3 blir positiv, og det blir også spenningen over R3 og R2. Så jeg får at U3 må være lik R3 gange I3 pluss R2 gange I2. Nå har jeg tre likninger som inneholder de tre ukjente, I1, I2 og I3. Jeg kunne fått en fjerde likning her med å sette på strømmen i den ytre største strømkretsen her. Vi kan ta det med sånn i parentes at vi ville da fått, hvis jeg har positiv retning sånn, så får jeg at U1 blir positiv. U3, da går jeg fra pluss til minus, og den blir negativ. Så da vil jeg fått U1 minus U3, og det skal være lik spenningen over motstanderne i kretsen. Jeg får pluss R1 gange I1, og så går jeg mot strømretningen her, eller mot antatt strømretning her, så det blir minus R2, R3 gange
i3, så det ville blitt r1 gange i1 minus r3 gange i3. Men den trenger ikke, jeg skal bruke de tre øverste. Og det første jeg vil gjøre, det er å sette dette uttrykket for i2 inn i stedet for i2 i de to andre likningene, så har jeg redusert det til et problem med to ukjente. Og da vil den første likningen bli at u1 er lik r1 gange i1 pluss r2 gange i stedet for i2, altså i1 pluss i3. Den andre likningen, eller den tredje likningen, blir nå til at u3 er lik r3 gange i3 pluss r2 gange i stedet for i2, altså i1 pluss i3. Det neste jeg vil gjøre da, er å bruke den første likningen her til å finne et uttrykk for strømmen i1. u1 må være lik r1 gange i1 pluss r2 gange i1 pluss r2 gange i3. Jeg samler alle ledder som inneholder i1 på en side. Disse to, r1 i1 pluss r2 i1, må være lik u1 minus r2 gange i3. Og da har vi at r1 pluss r2 gange i1 er lik u1 minus r2 gange i3, og i1 må derfor være lik u1 minus r2 i3 delt på r1 pluss r2. u3 er lik r3 i3 pluss r2 i1 pluss r2 i3. Den blir nå til u3 er lik r3 i3 pluss r2 gange i1, som er denne brøken her, u1 minus r2 i3 delt på r1 pluss r2 pluss r2 gange i3. For lettere å få oversikt over denne likningen her, så vil jeg multiplisere hele likningen, altså alle ledder i likningen, med denne nevneren her, r1 pluss r2. u3 gange r1 pluss r2 er lik r3 i3 gange r1 pluss r2 pluss r2 gange u1 minus r2 i3 pluss r2 i3 gange r1 pluss r2. u3 gange r1 pluss r2 er lik r3 gange i3 gange r1 pluss r2. Så får jeg, hvis jeg ganger ut, r2 gange u1 minus r2 i andre gange i3, r2 i3 gange r1 pluss r2. Nå ønsker jeg jo å samle alle ledder som inneholder i3 på en side. Da får jeg at r3 i3 gange r1 pluss r2 minus r2 i andre i3 pluss r2 i3 gange r1 pluss r2. Det er lik u3 gange r1 pluss r2 minus dette leddet, r2 gange u1. i3 finnes i alle de tre leddene her. Den kan settes ut forbi en parentes. Inni parentesen har vi da r3 gange r1 pluss r2 minus r2 i andre pluss r2 gange r1 pluss r2, og det hele er lik u3 gange r1 pluss r2 minus r2 gange u1. Nå kan jeg endelig finne et uttrykk for i3. i3 må være lik u3 gange
R1 pluss R2 minus R2 ganger U1, delt på denne parentesen her. R3 ganger R1 pluss R2 minus R2 i andre, pluss R2 ganger R1 pluss R2. Vi setter inn tall. U3, den var 6,0 volt, ganger R1 pluss R2, 2,0 ohm pluss 4,0 ohm, minus R2, som var 4,0 ohm, ganger U1, som var 10 volt, delt på R3, som var 5 ohm, ganger R1 pluss R2, som var 6, jeg skriver bare ganger 6 ohm, minus R2 i andre, altså minus 4 ohm i andre, pluss R2, som var 4 ohm, ganger R1 pluss R2, som til sammen er 6 ohm. Jeg får at I3, den blir minus 0,105 ampere, eller tilnærmet lik minus 0,11 ampere. Det vil si at strømmen I3 i virkeligheten går i motsatt retning av det jeg har antatt her oppe. I1 kan vi også finne når vi nå kjenner I3. Jeg bare regner videre på uttrykket som står her. U1, 10 volt minus R2, som var 2,0 ohm, gange I1, som var minus 1, minus 0,105 ampere, delt på R1 pluss R2, 2 ohm pluss 4 ohm. Jeg får da at I1 blir 1,701 ampere, eller tilnærmet lik 1,7 ampere. Og til slutt så hadde vi jo at I2 er lik I1 pluss I3, altså 1,701 ampere pluss minus 0,105 ampere. Og det skulle bli 1,60 ampere, til og med lik 1,6 ampere.